Vill gärna stämma för tilläggsförslag från Rogaland i linje 44 som är föreslått avvist. Och vi tror att Rogaland själv vill redogöra vidare för sitt förslag. Senterpartiet har svært høy troverdighet på områder som lokal og nasjonal beredskap, produksjon av mat i hele landet, matvaretrygghet og god dyrehelse. Vi nyter også stor respekt for helsepolitikken vår rundt om i hele landet, og Senterpartiet har både i Stortinget og ellers løftet viktigheten av å bekjempe antibiotikaresistens. Vi er dessverre i tid der smittevern er høyst aktuelt, både i Norge og i verden for øvrig. I forslag så nevnes både bekjemping av nettopp antibiotikaresistens, men også zoonose, sistnevnte er smitte av sykdom fra dyr til mennesker. Vi vet alle i dag hva som kan smitte fra flaggermus til folk, selv om covid-19 ikke er en klassisk zoonose. Men bevisstheten rundt begrepet er i helse, det at det er relevant både hvordan vi medisinerer husdyrene våre i Norge og i verden, og hvordan den menneskelige helsa utvikler seg i varetas. Det er noe som Senterpartiet må lede an og støtte i Norge. Forslaget som nevnes bredere samarbeid mellom Folkehelseinstituttet og Veterinærinstituttet blant annet. Jeg håper at landsmøtet blir med på at Senterpartiet skal gå i front i denne saken, og at man kan få et flertall for forslaget i Rogaland.